Ja. Du har med gang. Hallo, Inger. Ja, hei. Inger i Dubai, i Egersund, i dette studio, som du kaller det. Nå tok jeg hermetegn da. Ja, men det er mer studio for meg. Ikke for å skrøyde, men jeg har vært med på noen podcaster nå, men jeg har aldri suttet face to face med den personen jeg har snakket med. Det hentel skjedde over Skype eller ja, telefon, så dette var det nytt. Ja, og til og med ekte mikrofoner, greier. Så. Ekte? For meg så er det et studio. Ekte mikrofoner. Jeg snakket jo med deg pre-corona. Ja. Da var du i Dubai, og så sendte jeg deg en melding, og så var det en eller annen merkelig grunn som jeg sikkert ikke hadde forventet. Så svarte du og sa, ja, det kunne jeg tenkt meg å være med på. Ja. Da skulle vi egentlig gjort det ved Skype. Ja, men... Så kom corona masse frem og tilbake, og så en tilfeldighet, eller masse tilfeldighet. Så plutselig var det jo Egersund, så kunne vi gjøre dette live. Ja, det er jo bedre det. Kjempebra. Ja. Jeg har jo kalt deg bare Inger Dubai, men du heter jo faktisk ikke det. Du heter jo Inger, nå håper jeg ut eller rett i, Håten. Yes. Sa jeg det riktig? Very good. For det er det jo, altså, jeg var jo forelsket i denne mannen min i sikkert et år, uten å en gang bedre hvordan du sa navnet hans. Så at hvis du ikke uttaler det rett, så har jeg helt medfølelse for det. Mange som sier Huten og sånt, men det er Håten. Skal jeg si hvordan jeg vet, eller hvordan jeg fant ut hvordan det uttales? Mm. Jeg hørte en podcast med deg, siden du sa det, enn du var med tidligere, og så sa du navnet ditt selv, så jeg tenkte, yes, ok, da har jeg det. Ja, da vet du. Ja, nei, jeg hadde ikke hørt for nærmere, men jeg har ikke bodd i Dubai, eller et engelsktalende land, med et navn som uttales Inger, så kan du vel selv tenke deg hvor mange ganger jeg har hørt et annet, en annen alternativ av mitt navn. Jeg har blitt kalt Anger, og Inger, og Singer, og Inga er vel kanskje det vanskeligste. Inga, ja. Litt sånn tysk... Ja, så jeg tar det ikke så veldig alvorlig. Men det skal være nevnt når vi hadde navngivning av første født, holdt det på seg, så var kriteriet at det skulle i hvert fall gå an å si det på engelsk og norsk, ja, men det er ikke uten problem. Så, Jeg kan sønne seg til Mikael, ja, så han heter Michael. Ja, Michael. Liksom, yes. Ja. Skal ikke snakke mer om det. Nå. Jeg tipper de fleste som håper at jeg vet hvem du er, men du er jo udannet personlig trener. Du studerer at en næring, og så er du såkalt influencer, eller påvirker. Får jeg lov å kalle deg det? Eller er det litt sånn? Ja, du kan kalle, det er vel bedre det enn å bli kalt for en blogger, for det er jo ikke det jeg gjør så mye av nå lenger, men ja. Vi kan bare si at du er på Instagram med nesten 200 000 følgere, og det er nok der de aller fleste sånn sett kjenner deg fra, hvis de ikke er fra Egersund og sånn. Ja, nei, jeg må vel bare innse det at jeg kan vel gå under den definisjonen, selv om jeg ikke helt ser på meg selv som det. Jeg ser på meg selv som en person som synes det er gøy å vise meg frem på Instagram. Så er det jo kjekt at noen får nytte av det på forskjellige vis. Ja, for samtalen i dag kommer til å handle mye om trening. Ja. Det er jo det du driver på med. Det er det, absolutt. Så aller første spørsmål er bare, hvordan fatter du interesse for trening? Ja, nei, det er jo egentlig ganske rart at jeg skal ha det som både jobb og favoritthobby og ja, for når jeg var liten så var jeg egentlig familiens sorte får, som var den som helst ikke ville være med på aktiviteter. Da ville jeg heller være hjemme og lege med Barbie når mamma, pappa og bror min skulle på skitur. Jeg var jo med, men jeg tror ikke jeg satte pris på det i det hele tatt. Og egentlig alltid vært sånn at da trening og, eller sånne fritidsaktiviteter som var mer aktive, ja, sånne jeg gikk på friidrett. Det var mest fordi vennerne mine gjorde det, og da ville jeg jo være med, men jeg synes ikke det var kjekt, eller jeg synes ikke det var helt ok, men det var ikke sånn at du gleder deg til stevnene. Jeg var mer nervøs og grudde meg til deg, og synes treningene var et slit. Så jeg har mange ganger tenkt på hvordan det hadde vært å faktisk gå på friidrett nå, når jeg synes det er veldig gøy å trene. Men jeg har vel alltid vært aktive, bare ikke alltid sett like godt pris på det, og så tror jeg det, jeg fikk en liten sånn boost når jeg ble spurt om å være gruppetreningsinstruktør i turnhallen her nede i Egersund. Det var der jeg startet liksom hele karrieren min, kan man si, som instruktør i STEP. Og det var bare en lærer på skolen som spurte om jeg var interessert, og jeg gikk jo allerede på disse timene og tenkte, får jeg litt betalt for det i tillegg? Og så da hadde jeg nok en mer interesse for det, og så når jeg da etter videregående ikke visste helt hva jeg skulle bli når jeg ble store, så ble det idrettsgrunnfag, som ble
første møte med universitet. Ja, og der traff jeg jo mannen i mitt liv, og han har nok påvirket meg mer enn jeg har ikke tenkt mange ganger på hvor jeg hadde vært i forhold til trening hvis jeg ikke hadde møtt han, for han har nok formet mye, eller vært i hvert fall en veldig god innflytelse på hvordan jeg ser på trening, og jeg kan se for meg at jeg hadde gjerne vært en mer sånn cardio bunny enn styrketreningsjenta hvis jeg ikke hadde møtt han. I hvert fall han som introduserte meg for det, og jeg var jo kanskje tidligere enn mange med styrketrening på grunn av han i hvert fall. Fordi han fikk det til å bli trygt og kjent, og liksom, jeg fikk se i verdien av det veldig tidlig. Så det er på en måte, jeg vet ikke hvordan det har blitt som det har blitt, men jeg er veldig glad for at jeg har blitt så. Nå er du her. Ja, ja. Og få lov liksom å trene folk og ha det som jobben min, det er jo kjempesjekt. Det er sånn, jeg føler jo ikke at jeg har jobbet sånn sett når jeg går og har en PT-time. Men det er klart det eneste som er negativt, eller det eneste som er arbeidsmessig med det, er at du har en tid du må forholde deg til, et klokkeslett. Ellers når vi vel kommer i gang med timen, så er det jo bare kjempesjekt å få lov å trene folk. Det som er så gøy, uansett om du trener en person om gangen, eller om du trener 20, så alle blir glade ved å trene, vet du. Og alle er veldig åpne for å ja, prøve nytt, og i hvert fall de som er da, kommer på trening av egen fri vilje. Så bra. Veldig kjekk jobb, ja. Du nevnte jo mannen din nå, Ian. Ja. Og dette hadde jeg ikke tenkt å spørre om, men jeg sjekket Instagramen din før du kom, og da så jeg at du nylig delte et bilde med en historie om når du sjekket opp mannen din. Ja. I tilfelle noen ikke sitter, kan du bare ta den historien? Jo, nei, det er jo rett og slett en klisjé, men jeg møtte han når vi begge to studerte idrett grunnfag i Stavanger. For min del var det rett etter videregående, og for hans del så hadde vel han hatt et sånt år i militæret først. Men første gang jeg snakket med han, jeg synes jo han var veldig flott å se på, helt til å begynne med, men bare liksom torde ikke gjøre noe med det, og så husker jeg en gang han sto og så på, dette sto ikke på Instagram, by the way, så det her er exclusive material. Men da var det første gang jeg torde snakke til han, så sto han og så på en plakat for salsa-dans. Og så torde jeg liksom å spørre han, liksom, skal du gå på det? Han bare, jeg går allerede. Og så gikk jeg hjem til mamma og sa, i dag mamma, treffer jeg mannen, jeg skal danse med i mitt bolløp. Og det er jo klisjé, men det er jo faktisk det skjedde. Og klisjé nummer to er vel det at, for jeg var jo dritforelsket han veldig lenge, men han var ikke helt der, tror jeg. Og i hvert fall jeg trodde jeg ikke holdt på å si vise noe mer eller mindre at jeg var forelsket heller. Og da var vi på en eller annen forspill når vi var på en skitur, og så hørte jeg at han sa til noen at han hadde lyst å ha tvillinger, eller drømmen hans var for tvillinggutter i fremtiden, og da kom jeg med litt sånn brisen, litt mer mot i meg, for å si, så tålte jeg å si at du, hallo, det går tvillinger i min familie, og så brukte jeg det som sjekketriks da. Jeg vet ikke om det var det som funket, men etter hvert så ble jeg med, i hvert fall, fikk jeg en forespørsel om date, og som han i og for seg ikke ser på som date, fordi at mamma og pappa kom jo opp i loftstuen, og vi satt der oppe og så film. For de ville jo se han her inn, som de hadde hørt snakke om sikkert et helt år. Og jeg skjønner de veldig godt, men det gjør jo at han ikke ser på det som en date. Det var en date for meg, men ja, det endte noe i hvert fall godt til slutt. Og det med tvillingene? Ja. Når du sitter foran meg nå, så har jeg på alle sett og vis tvillinger i magen. Det har du. Ja. Du er stor. Det er ikke fint å si om jenter, men jo, men jeg har, altså, nå har jeg jo gått forbi det som jeg var når jeg var høygravid med første. Så, og jeg har fortsatt en god halvannen måned igjen. Så vi får se hvor dette ender. Det blir ikke tvilling gutter da. Det blir en av hver, men jeg leverte på tvillingfronten i hvert fall. Jeg tror ikke han klager. Så nei, han er godt fornøyd. Jeg hører ikke klager. Han er fornøyd. Ja. Det er så godt. Og det er gøy, det er bare dette. Det er litt skummelt. Det må man jo ærlig innrømme. Det skjønner jeg. Mm. Vi skal snakke litt mer om det senere, men du og Ian, dere flyttet til Dubai i 2011. Ja. Hvorfor gjør dere det, og hva skjer da? Ja, det var vel egentlig, da var jeg hadde studert i ernæring, for vi bodde i Stockholm, og det var egentlig hovedsaken grunnen til vi flyttet der, det var fordi han skulle bli naprapat.
Og det finnes jo ikke så mange plasser. Det noen plasser i USA eller noe, og i Stockholm. Og så var jeg sånn tag along, og fant ut da vel etter hvert at det var ernæring jeg ville studere, måtte ta noen fag, og så gjorde jeg det første året der. Men når vi da var ferdige med det, og han ville starte eget, så jeg kan liksom dette, og dette spørsmålet har jeg jo fått så mange ganger, men jeg har aldri noe sånn, for jeg har ikke noe konkret svar på, for jeg kan ikke huske at vi tenkte liksom, ok, vi flyttet til Dubai. Men jeg tror det hadde mye med å gjøre med at faren hans da hadde bodd i Abu Dhabi, for han jobber i oljen og sånt, og dermed hadde vi vært på litt ferie i Dubai og i Abu Dhabi, og blitt på en måte kjent, eller i hvert fall forstod mer litt av hva Midtøsten var, i hvert fall den delen av det, som ikke var så skremmende kanskje da. Og dermed så, når vi da begynte å snakke med, ok, hva er neste steg, så liksom, var det naturlig å vurdere Dubai. Pluss, han hadde jo sett for seg en bedrift som var litt mer mot det private markedet, altså at det skulle være litt mer eksklusivt, og privat gym, og pluss er jo det at den behandlingsterapidelen som han kunne tilby, var jo ikke heller så veldig vanlig der, så kanskje det kunne vært noe også. Så bare ble det, Dubai liksom. Men jeg kan ikke, som sagt, huske at vi tenkte, ok, nå flytter vi til Dubai, det bare... Det bare ble sånn. Hva skjedde? Åja. Og da startet dere Scandinavian Health Center. Ja, Scandinavian Health and Performance, eller SHP, ja, som vi kalte det. Og da tror jeg rett og slett vi vant mye på bare å ha med det der med skandinaviske i navnet, for dette, det er veldig sånn, i hvert fall da i Dubai, så var det... For da var det ikke sånn, da var det ikke Instagram og sånne type ting. I hvert fall ikke sånn i sånn stor grad som det er nå. Men det var veldig mye word of mouth. Så vi gjorde ikke mye markedsføring og sånt, men vi fikk, du fikk en fornøyd kunde, og så spredte ordet seg, og så på en måte fikk vi folk som kom takket også, sikkert litt fordi at de forbinder skandinavisk med kvalitet. Så det var jo kjempestore fordel for oss. Jeg kan ikke si at vi var sånn denne sykt suksessfulle, sånn, men vi fikk... Den bedriften gikk i hvert fall i, jeg tror når vi fikk jo åpnet døren i 2012, og så var det vel det siste året vi bodde i Dubai da, så hadde vi, da hadde vi solgt, for da var han nok litt lei av å drive eget. Det var mye mer mas om alt fra lekkasje i taget til liksom, altså sånne ting som ikke hadde noe med det han egentlig ville jobbe med. Så da... valgte vi å selge, men allikevel så jobbet meg og han fortsatt sånn som vi hadde gjort med trening og sånt, men vi hadde ikke de ansatte å forholde oss til og alt andre. Så det var jo helt greit, men som jeg sa, det var ikke en sånn millionbedrift på noen som helst måte, men det var allikevel en kjempeflott opplevelse, og liksom mye av det som jeg har fått opplevd på grunn av dette her, er jo sånne ting som jeg aldri kom til å glemme, som jeg kunne skrive ned i en bok, og på en måte... kost meg med når jeg ble gammel en gang og sitte og tenke liksom, herregud, for et rart liv jeg levde, og for noen fantastiske mennesker jeg fikk møte. For det var jo det er ikke noen tvil om at jeg fikk møte mye folk i Dubai som jeg aldri ellers hadde blitt eksponert for ja, her, eller egentlig ja, noen plass. Da, i den forbindelse, nå siden du sier det som jeg hopper over et par punkter her, så går jeg bare rett på noe jeg hadde skrevet ned her. Det er ikke sikkert du vil svare på dette, men hei, jeg prøver, du ga meg eksklusiv content med Ian, så jeg prøver meg litt. Du er jo sånn media-yndling der, Dagblad og VG, og sånn hiver seg over når du gjør ting. Jeg fant en artikkel i for Dagbladet. Han er liksom knodig til å skrive, det er jo ikke jeg som skriver det, men jeg bare leser den, og så, ja. Jeg ble invitert med av en av kundene mine til å fly første klasse til Los Angeles. Da var det ikke meningen at jeg skulle være med som personlig trener. Vi trente naturligvis sammen, men når man er i en viss posisjon, så kan man ikke dra på et gym eller shopping alene. Man var med seg en litt eldre person, ikke en nanny, men kanskje mer som en mor. Jeg var med henne som venninne, forteller Inger, som minnes turen som noe man ser på film. Ja. Det var en sånn opplevelse at hvis jeg hadde fortalt alt som skjedde, så hadde jeg... hadde du trodd at jeg bare fant det på? Det var helt sprøtt. Ja. Så da spør jeg deg, Inger. Hvem var dette, og hva skjedde? Jo, det var altså, og det er jo det jeg... Hvis du vil svare. Jo, men altså, det, akkurat sånn her synes jeg jo er kjempesjekt å snakke om. Men det er jo det som er litt av greia med det som... jeg har fått trent mange emiratiske damer som er høyt oppe. For det er det ofte, som jeg sa, med word of mouth, så trener jeg gjerne hun ene, og så vil søsteren også trene med meg, og så er de i samme familie, og så er det store
velstående familie, og hvordan jeg fikk... Altså, jeg har ikke mange ganger tenkt på, for det var liksom noen, og de ofte kjente jo hverandre, så hvis jeg, men samtidig så er de veldig private av seg. Så jeg kunne, det kunne aldri falt meg inn og spurt, hvem er far din? Eller ikke engang, hva heter du ditt navn? Det kunne vært naturlig i alle tilfeller. Du gikk gjerne bare på fornavn med dem, og så var det sitt, for dette, det er liksom ikke fint å snoke i hvem de er og hvem bakgrunnen er. Og da, men jeg skjønte jo veldig fort at mange av de hadde mer penger enn det jeg forlegg noen gang kom til å ha. Jeg husker hun ene kjøpte, PT-timer for, jeg tror hun skulle betale 4500 dirham. Så da, da fikk hun 10 klipp, og så betalte hun med 5000 lapper. Og så skulle hun ha 500 igjen da, og så hun bare, just keep it. Og det er liksom 1200-1300 norske kroner, ja, okay, som jeg bare skulle beholde. Jeg bare, jeg setter på en ekstra time på, i bogen i dag. Så liksom, for da tenkte jeg liksom, ok, hvis du kan gi 500 dirham bare i veksel, bare sånn, just keep it, så tenkte jeg, det her er ikke. Og det fikk jeg jo tidligere før, at hun, hver gang hun bestilte seg klær fra utlandet, treningsklær, så var det dobbelt opp, og jeg vet ikke hvor mye sko og treningsklær jeg hadde, som hun bare kom og ga til meg. Og helt liksom, sånn vanvittig, men og det har vi jo opplevd generelt sett, er hvor ufattelig gavmilde de er. Men samtidig på en måte som gjør at du ikke føler at det er skittent, eller at jeg føler at jeg skylder dem noe, hvis du skjønner. Mm. Det hadde heller vært det at hvis jeg ikke hadde tatt imot, så hadde det vært sykt fornærmende. Og sånn er jo faktisk kulturen der, at hvis du sier nei, så fornærmer du dem. Så du må jo på en måte bare ta imot, men da selvfølgelig, jeg tror ikke hun var i tvil om hvor takknemlig jeg var for alt som jeg fikk oppleve på grunn av henne. Men ja, så var det vel, så skulle hun til USA. De reiser jo veldig mye. Og jeg var PT-en hennes, men hun liksom, og vi trente litt sammen av og til, mens mest var det jo at hun kom og trente, ble trent av meg, og jeg tok henne gjennom sitt program og alt det der. Men så skulle hun reise, så sa hun liksom bare, du skulle blitt med, bare, ja, det skulle jeg jo gjerne. Og så liksom, vi snakket om det sånn flåset, så jeg tenkte liksom, jeg tror ikke det her blir noe av, men så nærmte datoen seg, og hun liksom, ja, fortsatt snakket om det som om det skulle skje. Og så tenkte jeg, ok, men, og dette her var jo før unger og alt sånt der, så det var jo ikke noe, det var jo ikke farlig om det hverken ble av eller ikke ble av, hvis du skjønner. Men når det alt kom til alt, så bestilte hun billett på first class fra Dubai til Los Angeles, og jeg satt i altså en liten egen leilighet på flyet. Mitt flysede var 1A, så det kan ikke bli mer first class enn det. Jeg kunne lukke igjen døra og legge meg helt ned med madrass og dyna, og fikk pyjamas, og jeg fikk dusja før jeg gikk av flyet. Og det var sånn at hvis jeg hadde måttet, når jeg kom i passkontrollen i Los Angeles, måtte snudd og så gått hjem igjen, så det var helt greit. Det, liksom, det var opplevelse nok i seg selv, bare det her, den flyturen der. Og så husker jeg hun hadde bestilt, for jeg flyttet jo ikke med henne, for hun kom noen dager før meg. Og da husker jeg hun hadde bestilt turen tilbake, altså også på business, altså bare business. Og da husker så jeg, når jeg synes, når jeg fortalte henne om liksom, herregud, det var så svært og flott og fint og kult å fly det der med first class, jeg var helt, hun bare liksom, det gjør jo de, mange av de har jo private fly til og med. Så hun synes jo det var helt sikkert merkelig at jeg skulle synes det var så big deal, og så hun boket meg opp, så jeg fikk fly first class hjem igjen, og da sette jeg med siden av Naomi Campbell. Og gjorde du det? Ja, så det var... Det var liksom sånn der, jeg bare, hva i all verden er det som skjer? Det er liksom, det er helt, men det var surrealistisk. Jeg kom frem på det hotellet vi skulle være, og da stod det allerede shoppingbagger fulle, som hun hadde vært på det her favoritt-treningsmerkebutikken min, Lululemon, og hun hadde allerede shoppklær til meg som stod klart, og dette hotellet som heter Shutters at the Beach, ligger liksom rett på Venice Beach. Jeg kan komme aldri i mitt liv til å oppleve maken. Det der, altså, det er bare sånn at jeg skulle ønske at Ian kunne vært med på det, så han hadde fått, den sengen var så stor, jeg kunne sove i hvilken retning som helst, det var liksom, og så liksom helt jetlagged, og så mye inntrykk, og det var helt sprøtt hele turen. Det var som Pretty Woman, bare det at jeg var ikke hora, og hun var ikke Richard Gere, men det var liksom, det var omtrent samme greie, det var liksom,
det var samme opplegg, og det var, som jeg sa, det var ikke meg, jeg var ikke der på jobb, vi gikk og trente sammen, og det jo sånn at hun, ikke, hun kan ikke bare gå ut og gå på en shoppingtur alene, og plutselig var de unge da, men de var med nannies, og så var jeg på en måte med henne når hun gikk og shoppte, og hvis jeg ikke hadde vært der, så hadde sikkert hun hatt med seg en av de eldre nanniesene, som har vært i familien lenge og sånt, så det jo for hennes del er jo sikkert gøyere å shoppe med en mer likesinnet å gå på trening og trene med noen enn å trene mens noen andre ser på. Så ikke at jeg skal, det var jeg som vant på denne turen for å si det sånn, men jeg tror allikevel at da, hun satte nok pris på at jeg var der. Mm. Men helt sånn sprøtt å tenke på. Og, så, og det var jo bare en av disse her flotte kunderne. Jeg har hatt andre kunder som er like høyt oppe i hva skal man si? Systemet. Ja, i systemet, eller i hvert fall. Jeg skjønner hva du mener. Ja, og de, det er liksom, det er helt, helt spesielt å få lov å komme inn, ikke minst å se liksom hvordan det er bak de her palassene som du ellers bare kjører forbi. Men jeg tror det aller gøyeste er jo å se at de er, i hvert fall mot meg, veldig vanlige folk. Og at vi kan på en måte få en sånn tone der, vi snakker om helt naturlige ting. Det var hun, ene av hun var gifte med kronprinsen av Sharjah, som er på en måte en annen emirat, ikke Dubai, som jeg kjørte liksom en time for å trene henne. Og da var det helt naturlig for meg en gang, kom jeg og sa til henne, du er ikke så ømme i pippene, jeg tror jeg får mensen. Og hun bare, ja, du er ikke gravide da? Så sa jeg, nei, jeg tror ikke det. Hun bare, har du tog et test? Så jeg bare, nei, jeg er jo ikke det. Så ringer hun, og 5 minutter senere så er det en påse på døra av en mann som har vært på apotek og kjøpt en graviditetstest. Så gjorde hun ferdig sine markløft, og så sa hun, now I rest, you go pee. Og så gikk jeg på do og tok denne testen og fant ut at jeg var gravide, og da gjorde ikke vi ferdig den treningsøkte hennes, for å si det sånn. Så det var helt sånn surrealistisk. Så det er liksom det, når jeg får... Og dette her er jo på en måte dame som er høyt opp i systemet, som jeg sier, og da har de på en måte visse roller som de skal, som er deres. Mm. Deres rolle er å være kona og føde unger, og det er det de bryr seg om. Det som var kult med hun her, som var, tog med til LA, er at hun har tillegg til å ha unger og gjøre sine plikter, eller hva man skal si. Hun startet gym, hennes liksom, passion var crossfit, og da har hun liksom startet et eget crossfit-gym, og hun inviterer ned på store crossfit-atleter som kommer og trener på hennes gym. Og liksom, jeg synes det er så fantastisk å se at hun faktisk får gjøre noe som er for henne også. For man hører jo så mye negativt om Dubai, og mye av det sikkert med rett, men jeg har jo fått en helt annen innblikk i på hvordan det er, og til og med de som er emiratiske, som gjerne ikke er noe høyt opp i systemet, men allikevel jeg kan snakke med dem om, altså jeg kan si, sånn ser nordmenn på dere som går rundt i burka, at dere blir tvingt til det, og liksom undertrykte og bla bla bla, og hun liksom bare synes jo det her er helt merkelig å høre på en måte hvordan vi ser på det, for det er jo ikke sånn hun kanskje føler det. Mm. Altså, det er veldig kjekt å se, og selvfølgelig så er jeg jo helt 100% klar over at det er jo en veldig selektert gruppe av kvinner som jeg har fått møtt, og at det kanskje hadde vært et helt annet inntrykk jeg satt igjen med hvis jeg hadde møtt andre folk. Mm. Men jeg vil bare liksom, kommer nok til å tenke på at det liksom ikke er sånn svart-hvitt som kanskje norske medier vil ha det. Det var litt løy du sa, for det var faktisk ett av punktene. Jeg hadde tidligere på listen, det var hvordan du oppfattet Dubai, for det blir jo, ja. Du har jo andre mye Instagram og sånne som reiser på ferie der, og ja. Så ja, og får de huden full når de kommer hjem. Ja, absolutt, og det er jo liksom selvfølgelig det mye i Dubai som jeg heller ikke synes er bra, men det er ikke først og fremst, tror jeg, kvinnesynet, for de aller, altså... Eller, og som sagt, det er jo blitt preget av det jeg har fått møtt, men jeg har ikke inntrykk at de damene jeg har fått møtt er veldig undertrykte. De er heller mer, jeg vil si, de er satt på pedestal. Det er sånn du, som kvinner der du får ikke lov å knapt bære hjem dine egne handlepåser, at du liksom blir dullet litt veldig mye med. Mens det som jeg synes er det verste med Dubai er jo på en måte bruk og kast. Altså, hvis vi skildesorterer, og så er jo det en dråpe i havet i forhold til det som det faktisk kunne skjedd hvis folk hadde begynt å skildesortere der, der det er plastikk
og altså engangs og ditt og datt, og så mye drit som, som kunne vært mye, mye bedre, og ikke minst billig arbeidskraft som de bruker liksom, av arbeidere fra ja, en veldig spesifikk folkeslag. Liksom. Mm. Så altså, det er jo det jeg synes er det verste, at det er på en måte, det er fortsatt veldig tydelige klasseskiller, og at du blir behandlet på en viss måte med bakgrunnen av hvordan du ser ut. Mm. Mer enn jeg kan tenke, i hvert fall. Selvfølgelig, det finnes jo dessverre overalt ennå, men det er veldig tydelig der. Mm. Og vi var, kom bare heldig ut av det, fordi vi var blonde og hadde blå øyne, så, så var det lettere å bli respektert på en helt annen måte enn for eksempel en kollega jeg hadde som hadde veldig asiatisk utseende, og da ble hun behandlet helt, helt annerledes enn meg. Okay. Og det, sånne ting er jo veldig trist. Men ja, så er det jo på en måte, det, jeg har alltid tenkt det viktigste, å ikke glemme hvor du kommer fra, og jeg prøver jo, altså jeg var like snille med damer fra Thailand som verste leilighet noe, som jeg var med de flotte dame, damene jeg fikk lov å trene. Så jeg tror så lenge du på en måte behandler folk som du ville bli behandlet selv, så kan man komme langt. Men det kan ikke jeg bestemme for at alle i Dubai skal være sånn, og jeg ser jo dessverre at liksom typisk du står i køen på Coop-en der, da, som er Carrefour, heter det. Ja. Men liksom, å se hvordan man blir snakket til, fordi man har en viss rolle bak en kasse, eller sånt, det har aldri skjedd på Coop-en her hjemme. Okay, ja, så, og det er sånne ting som jeg synes er veldig trist. Så skal det ikke være i 2020, liksom. Mm. Mm-hmm. Men ellers, som jeg sa, jeg har jo mye positive minner med Dubai, som selvfølgelig er ja, lagt av de folkene vi møtte. Men jeg er jo selvfølgelig klar over at alt ikke er så rosenrødt. Mm. Men jeg vil bare at folk kanskje må tenke seg to ganger om før de tror på absolutt, eller bare det som media sier. For det er jo selvfølgelig mye mer klikk på en sak om en som ble fengslet på grunn av at hun var fulle, eller klikk for en prins som donerte masse, masse penger til veldedige formål, liksom. Altså, sant? Mm, så det er jo, jeg skjønner jo hvorfor det blir fremstilt som det gjør, men det er ikke bare det. Jeg hører at du har fått dette spørsmålet før, så ikke og egentlig så liker jeg ikke å snakke om det, fordi, som jeg sa, jeg har jo bare mine egne erfaringer å snakke utifra, men jeg synes allikevel det er ja, jeg hadde jo ikke, vi hadde jo ikke bytt der så mange år hvis vi ikke hadde følt dere trygge, eller følt at det var ja, bra. Så det er alltid fint å høre litt mer nyansert, for som regel så er det jo sånn i de fleste saker, ikke sant? Ja. Hvis du bare leser media sånn, så får du gjerne et veldig ensporet vinkling, ikke sant? Og som du sier, altså, aviserne, de skal ha klikk, og de skal ha ditt, og det er klart sånn som du sier, hvis jeg blir fengslet der nede, så det er mer klikken hvis det bare er, ja, her er ting greit, liksom. Ja. Men som du sier, altså, ting er bra og dårlig som de fleste andre plasser, men det var veldig kjekt å høre deg snakke om det og gi et litt mer nyansert syn. Ja, og som sagt, veldig takknemlig for de årene vi har fått der, men samtidig så har vi alltid kjent at Dubai skulle ikke bli en plass der vi ble gamle. Og det var vel aldri planen at vi skulle bli der for alltid. Nå ble det litt hastigere flytt enn det vi hadde tenkt, men det er jo sine årsaker. Men ja. Men vi må jo snakke litt om, for når du flyttet til Dubai, ja, så finner du ut at jeg startet en blogg. Ja. Og der er det en link, jeg husker ikke hva jeg leste det, men der er det en link til Lene Alexandra der. Ja, og det, er, ja, det var vel egentlig hun som på en måte overtalte meg til å starte bloggen Inger in Dubai i 2012, tror jeg det var. Og det hadde seg sånn at meg og henne hadde tatt samme utdannelse i AFPT, altså den personlige trenerutdannelsen, som jeg tok sommeren før vi flyttet til Dubai. Det var jo ernæring som var min hovedutdannelse, men det ble, og så skulle denne PT-utdannelsen bare være et supplement til det. Men det er jo virkelig, jeg har gått helt vekk ifra å lære folk om kosthold. Jeg vil heller bare trene. Så det er jo for så vidt greit nok. Men det var der jeg hadde møtt henne, og så skulle en kompis av oss på ferie til Dubai, så han skulle bo hos dere, og så skulle hun samtidig, og hun kjente han, og så var det bare, hun liksom, vi sendte noe, da var det jo Facebook, så sendte vi noen meldinger, så sa jeg egentlig bare for å være høflig, at du
kan jo sove på sofaen du er. Han tar gjesterommet, men vi har jo en sofa. Og hadde egentlig ikke trodd at hun skulle takke ja til det, men så gjorde det. Og det var jo, liksom, hun er jo en, jeg vet ikke, sånn selvtillitsbooster av en annen verden. Vi var ute og gikk tur, og hun bare, men du må gjøre det her, Inger, du har så mye å komme med, og så mye bidrag. Jeg bare, hæ? Jeg liksom, for den tiden var jo jeg sånn som leste blogger. Jeg hadde jo ikke aldri sett for meg at jeg skulle skrive en selv. Og blogger var jo, det var jo mye større da. Det var jo ikke så mye, eller jeg tror kanskje Instagram kom sånn halvt år etter, det, i hvert fall da det ble, på en måte eksploderte. Og så var det jo sånn da at når jeg da jeg fikk fingeren ut og startet opp denne bloggen, så linket hun til den på sin blogg. Ja, du fikk en god start, altså. Fordi hun hadde noe, ja, så fikk jeg liksom den boosten, og så fikk jeg være på fremsiden av ShapeUp, og så fikk liksom, så jeg tror jeg hadde ganske mye flaks. Fikk jeg jo fått spørsmål om hvordan man blir stor på Instagram og alt det der, men det handler 100% om flaks, vil jeg si. Eller, og kanskje det er jo at jeg var tidlig ute. Og for noe unikt har jeg jo egentlig ikke, selv om jeg selvfølgelig skjønner at det kan være gøyere å se på en vanlig hverdag i Dubai, enn kanskje en vanlig hverdag ja, i en annen plass. Men jeg tror nok det meste hadde å gjøre med at jeg var tidlig ute, og fikk ganske mye boost allerede fra hennes følgerskare. Og så på en måte bare da, på den tiden, det var jo 2012, da var det ikke like vanlig at jenter vokte seg inn på styrketreningsrommet sånn som de gjør i dag. Så nok, kanskje det er jo som gjorde at jeg skilte meg litt ut. Og så var det bare, har det bare ballet på seg da. Det har det. Det vokser enda på Instagram i hvert fall, så merkelig nok. Du er nesten 200 000 følgere. Ja. Det er absurd mye. Det er det. Som du sier, du sier dette bare er flaks, ja. Eller mye flaks, sånn, men du får ikke 200 000 nei, bare boende alene, Alexandra har flaks. Noe riktig må du ha gjort. Ja, og jeg vet ikke, men jeg tror, jeg tenker jo at det, liksom, i hvert fall sånn som jeg, de folkene jeg følger selv og ikke trykker unfollow på, er jo bare for at du på en måte føler du får et sånn et personlig forhold til folk etter hvert. Sånn, jeg følger mange folk nå, så jeg tenker det mange ganger, hvorfor begynte jeg å følge denne personen i utgangspunktet? Men samtidig så kan jeg ikke trykke unfollow, for den har jo alltid vært der. Så jeg tror nok mange av de som følger meg nå har vært der lenge, og på en måte, jeg føler jo at jeg har en veldig trofaste følgerskare. Det ser vi jo både når vi annonserer, eller liksom selger treningsprogram, så blir det alltid veldig mottatt og sånne ting. Men jeg har ingen anelse, altså nå de siste har det jo vokst vanvittig, og det tror jeg er for at folk liker graviditet. Det er helt sprøtt. Altså, hos folk, altså, folk er så interesserte i det, og liksom vil vede, og det blir, jeg vet ikke, selvfølgelig tror jeg nok det er mange som synes det blir too much show, så jeg kan jo miste følgere. Faktisk så har antallet menn og kvinner forsøvet seg nå. Før var det 80-20, nå er det sånn der 82-18, for det er mer damer nå enn det er menn. Så jeg tror mennene gjerne unfollower, fordi hvorfor skal jeg da se på en dame med en stor gravide mage og alt det her? Mens damene kan jo enda mer relatere, ja, kanskje nå. Men jeg synes det er helt sprøtt at det fortsatt vokser. Men jeg vet ikke, det jeg i hvert fall prøver å gjøre, er å bare dele det som jeg føler er naturlig, og det som interesserer meg. Og så er det jo bare kjekt at noen andre finner det interessant, eller inspirerende. Ja, det er jo tydelig at mange gjør da. Det er, altså, jeg sa det senest i går til mannen min, for jeg måtte vise han en melding jeg fikk. Hvor sykt mye snille og fine tilbakemeldinger jeg får for folk. For bare random folk som bare, Inger, jeg må bare fortelle deg dette her. Du har gjort sånn og sånn for meg, og jeg bare, jeg kjenner jo ikke personen, og jeg er jo ikke, sant? Men det er liksom det er helt surrealistisk at man skal kunne ha en sånn påvirkningskraft til folk som man ikke engang kjenner eller vet om, sitter og ser på det du holder på med. Og også det at, som jeg pleier å si, at jeg legger ut ting som jeg synes er gøy og interessant. Jeg legger jo ikke ut ting som jeg tenker, dette her er positivt for noen andre å se. Dette kan være til hjelp. Og mange ganger har jeg tenkt, jeg har sikkert vært lurt om jeg har gjort dette her, sånn, men da gidder jeg gjerne ikke det, eller altså, liksom, det er en veldig sånn egoistisk form for deling. Men tydeligvis er det noen som synes det er greit, og så, ja, så har det bare blitt som det har blitt. Mm.
Jeg tenker mye av det som appealen da, jo at du virker jo utrolig positive og veldig jordnær. Det sa jeg til deg før du begynte. Ja. Og jeg tror det jo en sånn at folk kan, igjen å bare spekulere, men jeg føler gjerne at folk kan relatere seg mer til deg, og de ser at du jobber hardt, at du får til ting, at ting ikke går til hoves på deg og sånn, at de kan identifisere seg med deg på en annen måte. Ja, jeg håper jo at folk ser at det går i hvert fall ekte, at jeg ikke prøver å være noen andre enn jeg er, men ja, jo, altså Pluss at det jo dritkult å se at noen med den magen din står og marklufter ganske... Ja, det skjønner jeg at det kan være litt sånn både avskrekkende og... Jeg synes det dritkult. Ja, men altså, jeg er jordnær, og det tror jeg at jeg er, men jeg prøver jo også å være positiv, selv om det er mye jeg kunne delt som ikke er bra... med livet mitt og alt det der. Mm. Og det gjør jeg jo iblant også. Jeg får jo bare da helt sykt mye medlidenhet, så det nesten sånn jeg føler at det, sant, du deler at noe du for, det. Ja, for ja. At du vil at folk sier at det går bra. Liksom. Men det er ikke det det er. Men det er vel mest at jeg er nok av person, en person som ser glasset som halvfullt i stedet for halvtomt. Jeg er flinke til å se det positive med ting. Sånn som nå når jeg har tvillinger i magen, så er det selvfølgelig mye som kommer til å bli mye mer slitsomt, og mye mer jobb, og så liker jeg å trøste meg med, ja, men da har de en god legekamerat, og liksom sånn prøver hele tiden å veie det opp mot noe som er positivt. Så jeg tror nok at det er ikke for at jeg ikke vil dele det som er negativt, men det er heller at jeg ikke har lyst til å gi det fokus, for jo mer jeg fokuserer på det, jo mer negativt blir det. Mm. Så hvis jeg heller tar og tenker, ok, så har far min slag, og er liksom... han er fortsatt samme pappa, men han kan ikke gjøre og si det som han en gang gjorde, så kan jeg egentlig velge å sitte og grine over det hver dag, eller så kan jeg tenke, vi har han i hvert fall. Og, altså, sant? Det er jo på en måte, det vil alltid være noe som er drit, men samtidig så kan du jo se at det kunne jo vært verre, sant? Så det er på en måte, det er klart, det er visse dager jeg synes det er helt for jævlig å tenke at det skal være sånn det skulle bli, men så liksom... ja, som jeg sa, hvor velger du å på en måte mate, eller hvor velger du å gi energi og gi fokus, så tror jeg du kommer ganske langt med å på en måte prøve å fokusere på det som er bra. Så gjør jeg det med alt ifra familiesituasjon til en treningsøkt. Ok, så var ikke oppvarmingen så bra, men så ble rest, altså skjønner du, det er liksom, og som jeg sa, det er ikke alltid det funker, men jeg prøver i hvert fall. Hvordan tenker du det har endret deg, det der, alt det der med sosiale medier? Sånn. Tenk hvis du ikke hadde flyttet til Dubai, hvis du ikke hadde startet bloggen, hvis du ikke hadde hatt Instagram, hvordan er Inger nå? Greier du å... Har du reflektert noe over det? Nei, det har jeg tenkt på mange ganger. Jeg har virkelig tenkt på det, at liksom, ikke minst hva jeg hadde gjort, og hva jeg hadde fått lov å jobbe med, og hva jeg... Altså, for da hadde det klart, den type jobb jeg har, det er jo mye av det jeg får lov å gjøre, fordi... jeg er Inger Dubai, sant? Hvis jeg skal gå og holde en treningstime, så får vi folk som kommer fordi de vil se meg, ikke nødvendigvis fordi at den treningen jeg gjør er så god. Det er jo helt sprøtt, men liksom, det er mange ting som kommer med det da. Men jeg har ikke peiling, hvordan livet hadde vært uten. Men jeg tror nok allikevel at jeg, sant, for jeg holdt jo på med trening og syntes det var greit, det her med instruktørrollen og alt det der, lenge før det var noen som visste hvem jeg var, altså sant? Mm. Så jeg tror nok jeg kan tenke meg at jeg gjerne hadde holdt på med noe i samme stil, men kanskje jeg hadde vært gymlærer i stedet for influencer på Instagram. Mm. Men det er jo det jeg tenker, at når jeg en gang blir voksen og skal ha meg en skikkelig jobb, så får jeg ta noe sånn pedagogikk, og så kanskje bare få meg en respektabel jobb i stedet, og bli lærer. Det hadde vært helt fint for meg det. For du sa jo det før vi startet, at du ser på det med Instagram og alt det der som en hobby, ja. Ikke en jobb, ikke sant? Ja, og det er derfor, nå har jeg jo merket når vi har kommet til Norge, der det er kanskje at man har en litt mer, hva skal man si, profesjonelt framgangsmåte på det. I Dubai er det mer sånn at du blir tilsendt sponsorprodukter, og så på en måte nesten forventer de at du skal vise det frem. Og det synes jeg nesten er litt slu måte å gjøre det på, for da får jo de ganske mye mer verdi ut av det, at jeg viser frem en treningstights til 500 kroner til mine veldig selekterte 150
90 000 følgere, ja. Sant? Så mens her i Norge så det jo typisk også at man får betalt i tillegg til at man viser frem et produkt eller hva det måtte være. Og da blir det jo en helt annen business ut av det. Men jeg har jo ikke lyst å på en måte, selv om jeg ser jo nå virkelig verdien i å ha en så stor profil, så har jeg lyst til å heller se på det først og fremst som en måte for å nå ut med alle treningsprogrammene vi lager til mange folk, i stedet for at jeg bruker det som en portal der jeg viser frem produkter og får betalt for det. Mm. Selv om det er selvsagt nå når vi får to nye tilskudd i familien, at jeg kommer til å si ja takk til spons på vegne av deg. Fordi det er bare, det er altså, det er dyrt med tvillinger. så jeg hadde jo hatt dum i hodet hvis jeg ikke gjorde det. Men dette er jo, det er liksom reglene mine når det kommer til spons, er det skal være ting jeg enten ville brukt penger på selv, eller ting jeg virkelig, virkelig har behov eller lyst for, liksom. Mm. Lyst på. Så da er det veldig mange ting som det blir helt naturlig å bare si nei til. Og så er det jo litt sånn før, som jeg sa, da var det, fikk du en tights i posten, så ja, ok, viser du den gladelig frem, mens nå er det sånn, ikke hvis du bare sender den uten at det har vært avtalt, sant? Da føler ikke jeg det min oppgave å vise den frem på den måten. Hvor mye sånn får du? Kan du gi noen sånn estimat? Det kan være alt ifra noen tusenlapper til mange tusenlapper. Jeg tenkte hvor mye sånn forespørsel, hvor mye får du bare til? Sånn, nei, det tror jeg nesten kan være dagligt. Men det er jo veldig varierende da. Da er det kanskje, altså, noen få ganger så kommer det mer seriøse aktører som på en måte sier det her ønsker vi fra deg, og det her kan vi tilby tilbake oss, og det her er kriteriene. Og det er jo sånne ting jeg gjerne da i hvert fall vurderer. Mm. Mens noen sier bare, vi ønsker å sende deg det her imot at du gir dere, og så er det gjerne sånn 3-4 poster på Instagram, og jeg bare tenker det. Jeg skjønner det jo også på en måte, hvis de ikke er på en måte inne i jobb med mye influencer, men jeg tror ikke de fleste influenser, eller hva man skal si, med respekt for seg selv, bare ville gitt det som det nærmest blir gratis reklame for noe du egentlig bare kunne gått og kjøpt selv. Mm. Og spesielt da, kanskje hvis det ikke er noe produkt som du egentlig bryr deg om. Mm. Så jeg er nok litt skibet på det, men det er for å sitte langt inne og skrive hashtag reklame bak en Instagram-post. Men samtidig så ser jeg jo hvorfor firma vil bruke penger på å selge en reklame hos en influencer. For jeg kan jo si at jeg kjøper gjerne ting eller vurderer ting på en helt annen måte, fordi jeg har sett noen som jeg føler jeg kjenner i en forskjellstein på Instagram, så velger jeg gjerne det produktet lettere fremfor et helt annet random produkt som hadde kommet opp hvis jeg hadde googlet samme ting, hvis du skjønner. Mm. Så jeg skjønner jo at de, på en måte, at det er penger i det. Mm. Men de kan få det veldig spisset, hvis du sier sånn Thais, ikke sant? Så jeg regner med at mye av følgerne dine er jo treningsinteressert, om ikke annet, ikke sant? Og da når de veldig. Og det er jo, altså det er helt sprøtt. Jeg har et par med joggesko nå, som jeg sikkert har fått at folk har spurt 300-400 ganger om hvor de skoene er ifra. Altså jeg skjønner jo, sant? For folk er jo bare interesserte generelt. Og jeg liksom bare, jeg lagde jo for noen år siden en hashtag hvor er tightsen fra? Og da, for det var så mange som spurte liksom, hvor er tightsen fra? Og da hadde jeg, det var, nå bruker jeg 3 stykker som jeg liksom rullerer på, og that's it, men da var jeg veldig, synes jeg var veldig kjekt å ha masse forskjellige farger og sånt, og det ble på en måte en sånn greie ut av det, for folk bare, folk skulle ha det som du hadde. Ja, ikke kan ikke det, men det er som at du blir på en måte en levende reklameplakat, og da, også, men sånn er jeg jo selv, og jeg også ser jo skjoler som jeg liksom, hvor er den ifra, den er fine, og så blir det på en måte en slags, bare en annen måte for window shopping på Instagram liksom, enn det du hadde fått hvis du bare satt og scrollet helt vanligt. Men du sier du får masse fine tilbakemeldinger. Ja. Og når jeg skulle kontakte deg for å spørre om dette, så sendte jeg en melding på Instagram, og jeg tenker, hun svarer aldri der, for hun får sikkert 300 000 til dagen, så hun hadde ikke sittet nå. Nei, det. Men hvor mye får du? Og så lurer jeg jo på, du må få noe negativt. Ja, det gjør jeg. Og hva er det så,
hva er det folk sutter om når de, når de sender til deg? Ja, det jeg har fått før jeg fikk Kaja, eller før jeg ble gravid, var det vel, så kunne jeg nesten telle antall negative kommentarer på en hånd. Ja. Og det var liksom, en av de husker jeg, det var en som sa hvorfor jeg hadde på meg bikinitopp, for jeg hadde jo ikke puppa. Jeg er helt enig, jeg ville gjerne sluppe det, men jeg bor i Dubai, og da må jeg faktisk ha på meg bikinitopp, det er loven liksom. Men det var liksom sånn, det var ikke fornærmende en gang, for jeg var jo helt enig med henne. Jeg har ikke puppa, eller i det fall da hadde jeg ikke noen ting. Og så var det vel det når jeg ble gravide, at folk kanskje ble stilt litt spørsmål til meg hvordan jeg trente, hvis de ikke var trofaste følgere, hvis du skjønner, som kjente meg og bakgrunnen min, og bare kom plutselig inn på og så at her står det en dame med en stor mage og holder på med egentlig ganske drøye ting. Som jeg forstår 100% at de liksom satte spørsmålstegn med. Men så tror jeg også akkurat det handler om at før det så var det jo på en måte trening jeg delte om, og de som følger meg visste at jeg kan trening, så da blir det gjerne ikke så mye å kritisere. Mens når jeg ble mor, så er det jo 50% av damene, sikkert og mer enn det, som er mødre selv, og har veldig mye erfaring, og veldig mye som de vet, og gjerne vil fortelle. Mm. Og da var det begynte å komme om at alt ifra hvordan bæresele jeg velgte til Kaja, til at jeg ikke måtte dekke til vogner med håndkle når hun lå ut og så, og liksom, det er jo klart, jeg husker det var, for det var en ting jeg faktisk sette pris på at noen ga beskjed om, for det var bilsete, det er en sånn hank som jeg hadde tatt ned, men så var det noen som sa at den må altså stå opp for det, at den har en funksjon, ikke bare når du bærer bilsete, men hvis det skulle bli en kollisjon, så passer den på at ikke baksetet blir most inn på babyen, ja. Og det, så da tenkte jeg, det er jo supert at du forteller meg om dette her, for det er jo virkelig hjelp, jeg visste ikke det, mens det var mye jeg ble fortalt som jeg ikke hadde bedt om, hvis du skjønner, og som jeg liksom ikke helt tenkte liksom, hvorfor sier du dette til meg? Altså, jeg hadde ikke vilt sagt det til venninne en gang, nei. Og du kjenner ikke meg, og det var liksom tydelig at de bare ville vise hva de kan, og kanskje på en måte med et velmenende råd egentlig. Nå tok du han først og stein for deg som hører på dette. Ja, at de egentlig skulle kamuflere det som et råd, men så var det egentlig kritikk, for å skjønne. Så det var da det egentlig begynte, men jeg, og det har jeg alltid sagt, jeg har vært veldig heldig helt fra starten av, med ikke mye negative kommentarer, og det er jeg veldig takknemlig for det hadde ikke jeg taklet fint. Altså, så jeg, da hadde jo ikke jeg holdt på med dette, hvis det var sånn at jeg logget meg på Instagram og så mye dritt hver gang. Da hadde jeg jo ikke hatt lyst, for det er jo, jeg, liksom, som jeg sa, en hobby. Det er noe jeg synes er kjekt å gjøre, og det gir meg mye. Men jeg, ja, har nok vært veldig, veldig heldig der. Mm. Er det noe som går inn på deg? Eller tidligere, altså, av negativ tilbakemelding? Ja, det er, der er jo selvfølgelig ting som jeg tar mer til meg enn andre, og da er det jo ofte dessverre at det er ting som jeg gjerne er litt enig i selv, på en måte, eller at jeg gjerne ikke føler meg så sikker på min sak, og det har jeg fått erfart nå ganske mye i denne her graviditeten, i hvert fall helt i begynnelsen, for da var det så nytt og spennende, liksom skummelt med at jeg hadde tvillinger, og jeg hadde ikke fått hatt en skikkelig prat med legen min om akkurat det med trening og sånn. Og da var det litt hardere å få de der i kommentarene om at hva i all verden du holder på med som trener sånn med to babyer i magen, enn det var tidligere, når jeg egentlig ikke hadde så mye erfaring, hverken med å være gravid eller trening og graviditet, men på en måte jeg klarte å stole mer på min egen kropp. Og da, sånne kommentarer, liksom, når folk sier, du er dum i hovedet, babyen din kommer til å dø, det er jo helt... Sier folk og du kommer til å gjøre at de kommer for tidlig, og du, altså, liksom på en måte veldig, legger mye veldig skyld på deg, liksom, og det er jo det er klart, det er ikke kjekt å høre i det hele tatt. Men som sagt, da er det jo ofte en, ikke at det er en sannhet i det, men at det er en usikkerhet hos meg som gjør at, ok, da tar jeg det til meg på en annen måte enn hvis, som han fyren sa, at jeg hadde små pupper. Jeg vet ikke små pupper, da var ikke det så fornærmende, liksom. Nei, jeg skjønner. Så, men allikevel så kan du stille store spørsmål til en, hvorfor noen gidder å sende deg en melding bare for å fortelle deg at hvorfor... Men det har jeg tenkt selv mange ganger, jeg kan ta meg selv i å begynne å skrive en kommentar, tenker jeg, hvorfor får den personen ut av denne kommentaren for meg? Er det noe jeg skriver for å hjelpe? Eller er det noe jeg skriver for å vise hva jeg kan, eller hva jeg synes? Og da
blir det som regel at jeg ikke gir den kommentaren. For en sunn holdning. Nå ble jeg glad. Nå varmer du hjertet mitt, Inger. For det, jeg tror i de aller fleste tilfellene så er det best å beholde kjeft. Hvorfor i all verden skal du gidde? Samtidig er jeg veldig takknemlig for folk som gidder å snakke opp om viktige ting og alt det der, men jeg har bare aldri vært helt på det. Altså, jeg kan godt diskutere, men jeg tror ikke den som på en måte starter en diskusjon, nei, hvis det var det. Men jeg liker godt å kvarulere og litt og sånn, jeg er jo som alle andre, men liksom de fleste ganger så tenker jeg, det er bare ikke verdt det, liksom. Og så er jeg heller veldig sånn, dette er jeg ikke enig i, du får ikke en like av meg, og så scroller jeg videre, ja, som om de på en måte legger merke til det. Men det fikk jeg faktisk, det var ikke så lenge siden så hadde Sofie Elise lagt ut et bilde der hun sitter fremfor i slottet og liksom venter på Sverre Magnus. Ja, stemmer. Og så ble det jo skikkelig oppstandelse for det. Og da fikk jeg kommentar fra en som sa, hvordan i all verden kan du ha liket dette bildet, Inger? Du vet ikke hvilke signaler du sender ut, og bla bla bla. Og jeg bare, så med en gang din liksom forsvaren i meg fikk lyst til å skrive til henne, med en gang skjerpte jeg liksom, jeg bare liket bildet for. Men så tenkte jeg faktisk litt lenger, så tenkte jeg, det er jo faktisk helt rett det hun sier, for når jeg trykker like, så støtter jeg på en måte det som hun gjorde med å legge ut det bildet, og det er jo ikke noen tvil om hvis det hadde vært omvendt at det var en gutt som satt at han, sa at han lå ute og ventet på prinsesse Alexandra skulle komme forbi, sant? Så hadde det vært helt omvendt. Mm. Og da skrev jeg det tilbake til henne, at tusen takk faktisk for at du gjorde meg oppmerksom på dette, for jeg har ikke tenkt over det sånn før at bare det lille tingen som å gi en like kan faktisk sende ut et veldig godt signal til hva du støtter ikke. Mm. Og etter det så har jeg vært veldig kjipe på like-salen mine. Ja, for det er mye, og det irriterer meg nesten like mye som irritasjonsmomentet selv, som er liksom ting som visse influensere gjør, som jeg bare kjenner at jeg kanskje støtter. Men det som kanskje irriterer meg enda mer, at jeg allikevel har lyst til å følge den personen. Jeg har liksom visse folk på Instagram som jeg kjenner, åh, jeg blir så forbannet, kan ikke dere bare være ekte og slutte å stå og suge inn magen før kamera liksom, og dolle deg til? Og så i stedet for å bare irritere meg på det hver gang, så burde jeg bare trykke unlike, eller unfollow. Men så skal jeg allikevel, vil jeg jo vite hva hun holder på med, så det er så grædig trøttende. Så jeg er jo, jeg kan jo bare skylde meg selv, men sånn er det. Men jeg holder litt på den der natta. Klart det ansvaret ligger jo hos den som deler, men du har jo et ansvar selv med hvem du velger å følge. Mm. Absolutt, liksom. Men det er interessant at folk følger med, for jeg tipper det bildet til Sofie Elise fikk tusenvis av likes. Er det noen som følger med på hvem er det som likte dette? Og så hun, jeg tror nok hun ble litt paff på det. Hun hadde nok trodd at jeg skulle gå i forsvar og på en måte forsvare meg selv. Ja. Men jeg takknet heller for det hun gjorde. For hun hadde jo da skrevet liksom at ja, nå mister jeg respekt for deg, eller et typ liksom, nå trykker jeg unfollow. Ja. Og så jeg, så følte hun ikke meg lenger. Men så når jeg svarte henne da, og sa liksom takk for at du gjorde meg oppmerksom på dette, så følte hun meg igjen. Ja. Så jeg bare, yes! I redeemed myself. Ja. Nei, men på helt på skikkelig så tror jeg, ja, der ligger mer makt i det enn man kanskje skulle tro. Ja. Det, derene, det var faktisk et av tingene på listen min, det var det der med hvor mye du tenker over påvirkningskraften din og sånn, men nå svarte du jo egentlig på det. Ja. Men jeg ser for meg at det kan være et minefelt mange ganger, at hvis du alltid skal veie alt hele veien, kan noen reagere på dette, kan noen... Og det er klart, det måten jeg trener på, måten jeg spiser på, måten jeg deler hva jeg spiser og hva jeg trener, det er klart at det vil tolkes ulikt av ulike folk. Og det kan jeg på en måte nesten ikke hjelpe for at jeg kommer ikke, den personen som gjerne ser at jeg spiser kjempe masse smågodt, kan tenke, åh, så betryggende å se at en relativt spreg person også spiser masse snob. Mens en annen person hadde egentlig ikke godt av å se det, for at han eller hun burde egentlig vært litt strengere med seg selv enn, sant? Så det vil alltid være på en måte noen som har godt av å se det, mens noen gjerne ikke burde sitte. Mm. Og med tanke på trening, noen som kommer til å kjenne at hvis de sammenligner seg med min trening, så føler de seg mislykket, mens andre bare tenker, liksom, blir inspirert. Mm. Så det vil alltid være sånn, men det er derfor det er noe viktigere at jeg må bare gjøre det som føles rett for meg, og så får jeg bare håpe at hver enkelt klarer å ta ansvar selv for om det jeg gjør gir de noe positivt, eller om det bare blir liksom
ja, hemmende eller negativt for dem. Mm. Jeg tror jeg men også jeg tenker absolutt over hva jeg deler og hva jeg ikke deler. Nå var det jo nylig, så var jeg ganske overfladiske med å snakke om hvordan jeg forholder meg til noe, en gravid kropp, som ikke bare, altså jeg tenker faktisk mer på at min kropp kommer til å ta ikke skade av, men at det kommer til denne graviditeten kanskje setter mer preg på kroppen enn det sist graviditeten gjorde, fordi jeg skal bli så mye større og alt det der. Og det er jo sånne ting som jeg egentlig burde vært, jeg tenker liksom at mange hadde gjerne tenkt at det var bedre at jeg ikke brydde meg om sånne ting. Men samtidig så har jeg i hvert fall bare tilbakemelding på den posten der jeg skrev at selvfølgelig så tenker jeg jo over strekkmerket og at kroppen ikke skal ta hente seg inn igjen og bla bla bla. Og da var det mange som takket meg for ærligheten, fordi at det er egentlig ikke lov i dagens... Ikke politisk, helt politisk korrekt. Nei, for nå skal vi på en måte være glad i den kroppen du har og alt det der. Mm. Og det er jo klart jeg er, men samtidig så betyr ikke det at jeg ikke bryr meg om hvordan den ser ut. Så, men det jeg har brukt som på en måte en slags guideline til meg selv, har vært at hvis jeg, den måten jeg leve mitt liv på, eller forholde meg til kropp og trening og mat og alt det der, hvis den er god nok for min datter, hvis jeg liksom kunne sagt, du kan kopiere min livsstil, og synes at det var greit for henne, så er det bra, liksom. Og da er det jo visse ting, på en måte, jeg ikke selvfølgelig ville hun skulle gjort. Jeg ville ikke at hun skulle spist en stor kanelboll og fått dårlig samvittighet etterpå. Og dermed så må jo ikke jeg, kan jo ikke jeg sitte og spise en stor bolle hvis jeg ikke tenkte for dårlig samvittighet etterpå. Da må jeg egentlig bestemme meg, skal du ha den bollen og være glad for at den smakte godt og at det var at du fikk den, eller skal du spise den og så bli dritlei deg for det etterpå. Da er liksom, sant? Så tenker jeg litt sånn utifra det at jeg, for jeg tror nok dessverre at det er mange det går litt for langt for meg, både med trening og mat og alt det der. Og jeg kunne godt sett for meg at jeg kunne blitt en av deg der det gikk for langt. Men jeg tenker hele tiden at det hvis jeg er ok med at hun hadde blitt sånn som meg, så kan det ikke være så gale likevel. Mm. Entel deler seg bare helt sykt hjernevasket av mine egne tanker. men jeg tenker, for jeg har folk som jeg kan tenke, liksom, ja, utad, så virker du veldig frisk og sunn, og vil at det skal se ut som at det du gjør er helt naturlig, men at det kanskje ligger mer uro og, vet ikke, ja, sånn bak det, enn at hadde du liksom vilt at din egen datter skulle levd sånn som du gjør. Og da, jeg vet ikke om alle kunne sagt ja til det, liksom. Og da burde det gå opp en varsellampe. Og jeg sier ikke at min måte å forholde seg til kropp og trening på er perfekt i det hele tatt, men jeg er likevel relativt sikker på at det ikke er en usynne for de aller, aller fleste. Mm. Men som sagt, det er det som er skummelt. Du kan jo alltid tolke noe du ser på Instagram på mange forskjellige måter. Jeg får jo fortsatt, liksom, hvis jeg deler om at jeg spiser noe sjokolade eller et eller annet, så bare, hæ, gjør du det? Jeg bare, så får jeg liksom tenke, har du fulgt med, eller? Jeg er jo den som virkelig gjør dette her, liksom. Men det er gjerne det at det har gått så langt at jeg tenkte i stunden at jeg kan faktisk ikke dele bare når jeg spiser dritt, heller, fordi at da tror folk at det er bare det jeg gjør, og det er jo ikke det. Nei. Nå er jo de siste månedene kanskje ikke veldig sånn, forklarende på hvordan det egentlig er, men hvis jeg tenker generelt, så har jeg jo et ganske bra kosthold, men jeg gjør mye rom for alt som ikke er bra, liksom. Mm. Og så er det gjerne det som er lettere å dele enn den kjedeligere middagen med kylling, ris og... Broccoli. Ja, sant? Så det er liksom, det er det som er det skumle av, at du får se mye, men du får ikke se alt. Mm. Og da ligger det jo selvfølgelig ansvar hos meg, men det ligger jo veldig mye ansvar hos den som tolker det. Mm. Det er så interessant dette, Inger. Men jeg hører jo, vi må jo snakke litt om den jeg holder foran meg her. Ja. Den ser jo ikke folk som hører på, men det er boken din. Boka mi, ja. Boka di, ja. Og mye av det du sa nå er jo, jeg leste denne boken nylig, og mye av det du sier nå er jo nesten direkte quotes fra denne boken. Kan vi snakke litt om den til slutt? Absolutt. For der har du et kapittel om ernæring. Ja. Og det må jeg bare si, at når jeg leste det, så ble jeg glad, Inger. Sånn, glad inni meg. For der sto det at jeg vokst opp på luft med Nutella eller Nugati, og det ble mennesker med meg. Ja, ja. Og
jeg ikke sånn ekstremt opptatt av kosthold. Jeg synes det veldig interessant. Jeg skal forresten ha en sånn kostholdveileder som skal komme her på podcasten, så vet folk det. Men der så, når jeg ser på sosiale medier som jeg selv, og YouTube og sånn, så er det så sinnssykt mye mas om denne her maten. Ja. Så bare det å se deg som faktisk er utdannet, har utdanning i dette, ser så bra ut som du gjør, har et så avslappet forhold, det var utrolig bra lesing. Det gjør meg glad å høre, for det er jo også der jeg føler at jeg med hånden på hjertet kan si at jeg er. Og det har ikke alltid vært det, for jeg husker jo, jeg fant mamma si Grete Rode-bok og liksom telte kalorier, og det var jo ikke noe, det var ikke noe bra eller sunt i det hele tatt, men det var liksom... Det var det som var hobbyen min akkurat der og da. Han, kjæresten min var, eller Ian da, var på sånn, hva heter det, backpacking-tur, og jeg måtte ha et eller annet å drive dagene med, så da ble det kaloritelling på meg. Men nei, så jeg kan, som jeg sier, det, liksom, min måte å spise på er alldeles ikke perfekt, og selvfølgelig har jeg dager der jeg tenker, ok, kanskje jeg ikke hadde trengt å ha en sjokoladeplad da. Men jeg har likevel lært meg det, bestemt meg for det, at jeg skal ikke, jeg er en voksen dame, og bestemmer selv hvis jeg, hva jeg vil spise og ikke. Så enten så spiser jeg det som jeg kanskje vet jeg ikke burde spise så mye av, og så tar jeg konsekvensene av det. Det betyr kanskje da at ok, men da har du ikke så synlige sixpack, eller energinivået er ikke på topp, altså skjønner du? Ja. Men da er det i hvert fall det et valg jeg har tatt, og så tar jeg konsekvensene av det. Så står du for det. Enn at jeg på en måte skal liksom vær så streng med meg selv at jeg plutselig bare faller for fristelsen, og så føler jeg som en total failure for det du ikke klarte, og da vil jeg heller velge mine fiender, hvis du skjønner. Mm. Og så tror jeg det handler litt, veldig mye om den der balansen. Jeg er jo heldig som synes det er gøy å trene, at for meg er det ikke noe, det er liksom ikke noe, jeg må gå på trening, i dag er det, jeg får lov å gå og trene. Mm. Og da er det jo mye mer slingringsmål med hvor streng du må være på kostholdsfronten også. Så det er jeg jo heldig med den, men det betyr jo alldeles ikke likevel at jeg ikke tenker over hva jeg spiser. Det er bare at jeg føler nå at det jeg spiser er mer på en måte det som jeg føler føles godt og rett ut, enn liksom hva jeg burde per, ok, sånn og sånn burde det være. Jeg har jo liksom kunne levt på skjeva med ost og skinka, hvis det var det. Det trenger ikke være liksom acai bowls og smoothies og alt sånne fancy greier, for dette, jeg er sånn med trening, keep it simple, og sånn tror jeg det, man kommer langt med å ha det med maten også. Også kanskje det at man bør tenke mer på hva man burde spise mer av i stedet for hva man ikke burde. For jeg tror veldig mange gjør en tabbe med at de tenker på alt de ikke burde. Og så blir det det du fokuserer på hele tiden da. I stedet for spiser jeg mette på skikkelig mat, så jeg pleier å si til 4-åringen, du må ha skikkelig mat først, og så kan du få så mye snop du vil etterpå. Men da er du på en måte mette, så da begrenser det snopet seg etterpå allikevel. Så, ja. Dette er kloke ord, Inger. Men det er, men det er vanskelig med kosthold, altså. Det er ikke lett, og det er jo litt av det også som har gjort at jeg gjerne gått vekk ifra å jobbe med det der, for dette, det er så personlig, og det er så komplekst, og det er, spesielt når vi var i Dubai da, så var det jo mye tradisjoner, og liksom kultur med det også, så det er så mye mer med mat enn bare den der energien, som det egentlig burde bare være, noe som du spiser for å holde deg frisk og ha energi, men så er det absolutt ikke så lett og så svart-hvit. Og så er det høyst individuelt. Sånn som du sier, du trener masse, ergo. Ja. Det er annet hvis du bare lukker på sofaen hele dagen og spist. Men til og med meg og min mann, som har ganske likt på seg, livsstil med tanke på aktivitet og sånt, har jo også ulike måter som jeg responderer på mat på. Mm. Jeg har funnet ut at jeg trenger ha en viss mengde karbohydrat, og føler meg mer opplagt, mens han føler han blir trøtt og mer sulten av det, og vil heller ha litt mer høyfett og lav karbo. Mm. Så det er liksom, det er, som du sier, veldig, veldig individuelt. Mm. Men det er jo det som er så vanskelig når du er på YouTube og sånn, for i dag, alle er en ekspert, Inger, og alle kan vise til forskning, og det er vanskelig å gjerne få sånn layman som meg selv, og faktisk tyder denne forskningen. Ja.
så det veganer her og kjøttdieter ja. Og low carb der og ikke gluten, ikke laktose og ikke ditt og ikke GMO og ikke ja. Til slutt det bare luft og kjærlighet igjen tenker jeg. Ja. Og der då kommer man jo ikke så langt. Men jeg tror også det som kan være vanskelig, mange de søker etter det helt perfekte. Det skal liksom være ja. 100% ja. Eller så trenger det ikke være noen ting. Og det jo ikke så bra kanskje. For da hadde man fått så mye, sånn at liksom folk henger seg opp, ja, men det ikke bare å kjøpe ferske grønnsaker en fryste? Bare, hvis du har spørsmål om at du skal ha fiskekager og fryste grønnsaker i dag, en, eller en grandiosa, så tror jeg vi alle vet hva som det bedre alternativet. Ja. Men hadde du kun velgt laks og ferske grønnsaker, så ja, ok, selvfølgelig hadde gjerne det vært bedre, men kanskje ikke så mye bedre som du tror, nei. Altså sant? Så det liksom handler litt om hvor nazi skal du være, hvor nøyaktig trenger du å være, liksom. Og jeg tror man gjør seg en stor tjeneste, må bare gi litt mer F, og ikke bare være så sykt nøye på det, alt. Du hørte det fra Inger her. Ja. Inger sier, gi meg faen. Ja. Det det beste helserådet kan gi. Det tror jeg til og med står i boken, det gjør ja, ikke det. Ja, det gjør det faktisk. Ja. Sensurert sånn som du sa det nå, jeg litt mer frittalende. Ja. Veldig kjekt, Inger. Jeg vet at du kikker på klokka. For du, nå det barnehagehenting snart. Du er barnehagehenting, men igjen, tusen takk for at du kom. Jeg satte så pris på det. Takk for at jeg fikk lov å komme. Dette er sikkert den letteste episoden jeg har spilt inn, for jeg bare stod her og hørt på deg. Sånn, jeg sa det. Skravel og kommentert å gå. Jeg er vant til med å snakke om meg selv. Men til slutt, du må litt egen reklame på slutten. Ja. Du må fortelle hvor folk kan få tag i boken i hen. Ja, så nå takket være deg, så kan jeg jo til og med få lånt den på biblioteket i Egersund. Men det er gjerne gøyere hvis de kjøper den. Ja, kom det er igjen. Klart. Ja, ja. Det er jo, på litt nå. Dette her er jo en treningsdagbok som først og fremst er tenkt som en slags loggføring da, av, ja. din egen trening. For jeg har vloggført mine egne treninger så lenge jeg kan huske. Før var det jo på en måte veldig mye mer basic og lite detaljert i forhold til det nå, men det jeg ser er verdien med det, er jo at det gjør at jeg får en kontinuitet i treningen. Liksom det blir, jeg har lyst til å holde det gående, og det er jo på en måte nesten det aller viktigste med trening generelt, er at du bare gjør noe. Det trenger ikke være like hardt i alle perioder, og det trenger ikke være like liksom, ja, nøyaktig eller givende, eller progresjonen trenger ikke nødvendigvis være der, men så lenge du holder det gående og gjør noe, så er det mye bedre enn at du er 100% på i to uker, og så faller du av i fire, og så fortsetter du sånn. Så det er liksom det som kanskje er tanken bak det, pluss ja, det var rett og slett det forlaget som veldig gjerne ville skrive bok med meg, så jeg var bare frisk heldig. Frisk forlag, er det ja, det? Jo. Frisk forlag som var, de var på meg at jeg burde lage en bok, og jeg tenkte, ja, men hvor skal en T-blogger med en bok? Men så når de vinklet det mot en treningsdagbok, så kjente jeg at da er det faktisk noe som folk kan få bruk for, selv om de ikke vet hvem Inger Dubai er. Og det jeg har fått veldig bra respons så langt i hvert fall. Og så, ja, så hvis du er glad i trening og glad i å få ting i system eller struktur på det, så kan du bruke det som en loggføring, eller så kan du bare lese det som er tipsene til generelt om trening og kosthold. Da. Og det er ikke så kanskje dyptgående som veldig mange andre bøker, men jeg er veldig fornøyd med resultatet og kjenner at jeg kan gi den til liksom, søskenbarnet mitt som, og si hvis du trener dette, så kommer du til å få progresjon, altså, hvis du følger det. Og det er jo greit å, i hvert fall til et visst nivå. Ja. Så ja. Jeg føler mye av budskapet i bok er litt det der, som du sier, det er ikke veldig dyptgående i den forstand, nei. Men jeg tror likevel at det er det mange folk trenger å høre litt, det du egentlig snakker om her, ja. Men litt mer balansert, både i forhold til kosthold, og ikke minst det du sa med trening, at ikke alt trenger å være 100%. Ja. Altså, absolutt, for hvis du skal gå fra 0 til 100, liksom, så da blir det for stort steg å ta. Så hvis du liksom, jeg skjønner jo at jeg er jo, som jeg sier, heldig, som synes det er gøy å trene, og som ser på det som et privilegium, men, og hvis du synes at trening er ork og et slid, så er det klart det, hvis jeg sier du skal trene 3-4 ganger i uka, er jo kanskje en lang vei å gå når du nå trener 0. Mm. Men hvis du da begynner med 1 eller 2, i stedet for å tenke, ok, i morgen skal jeg ha, eller neste uke skal jeg ha 4 økte, så blir det liksom, det blir for stort sprang. Så legger lister litt høyere, litt lågere, samtidig så må det jo på en måte være
ikke så lågt at det ikke blir verdt det, hvis du skjønner. Nei. Så det en balansegang der. Alt handler om balanse. Ja, hashtag balanse. Hashtag balanse. Ja. Da skal ikke jeg holde det lenger, Inger. Men takk for at jeg fikk lov å, tusen takk. Å drøse. Det var så hyggelig å ha deg. Så masse lykke til videre, og ikke minst lykke til med tvillinger og sånn. Jo, takk. Nå er det i hvert fall en av de her som er våkne. Så. Du kjenner det. Ikke, det er ikke bare meg deg som var på podcast i dag. Det er godt. Ja. Ha det. Ha det godt.